Jeg er født i Tennessee i USA, men flyttet og bodde nesten hele livet i Los Angeles. Og da flyttet jeg etter å ferdig med high school til San Diego. Og flyttet etter å bodde i San Diego 15 år til Norge var en veldig stor overgang. Jeg hadde drevet med fisking i USA, og den interessen hadde jeg med meg til Norge. Så min første tur ut i naturen i Norge var med fiskestang. Da traff jeg ofte fjelloppsynsmannen på Kvikne, Kåre Gullvik. Etter hvert blir han fjellguiden min, og en mer kvalifisert guiden finnes ikke. På disse turene lærte jeg å se naturen gjennom en fotolinse. Når jeg kom til Norge, jeg var rett og slett sjokkert over hvor vakkert det fjellet er her. Det dybde på disse utsiktene, det er som imponerende. Det er ikke bare en par kilometer i den retning og 10 kilometer i den retning. Det er uendelig. Det stopper ikke opp. Det går og går og går så langt som det finnes da. Milevis. Noen av turen gikk til Dovrefjell, hvor vi var så heldige til å få treffe disse dyrene. Her er vi ca. 50 meter unna dem. Vi fikk komme litt nærmere, men her er det stopp. Dette er det nærmeste vi fikk å komme. Her varsler oksen at nå grensen er nådd. Men det er som er så fint, du vet aldri hva du skal oppleve i fjellet. Og jeg mener det er som er spennende ved fjellet. Hver eneste tur er helt unik da. Mennesker og dyr har i mange hundre år delt fjellet, blant annet i form av setedrift. Vi har vært på mange fotosafarier etter regn, blant annet i Forollhånde området. Det har vært mange flotte reinturer. Noen ganger ser vi kanskje bare et par dyr. Andre ganger treffer vi på hele forhåndeflokken. Her har vi til og med utsikt mot Rondane. Men det er en tur jeg husker spesielt godt. Vi satt inne i buet og tok oss en kopp kaffe. Og så plutselig var buet omringet av en stor flokk. Det var bare noen få meter ifra buet. Disse bildene er tatt gjennom vinduet. Og det er en ting som jeg helt sikkert angrer etter jeg flyttet til Norge. Og det er jeg ventet alt for lenge, alt for mange år, til å begynne å gå i fjellet og oppleve naturen som finnes her i Norge. Nå har vi vært gjennom både vår, sommer og høst. Og da kommer vi til den årstida i like minst, vinter. Da er det ikke mulig å gå langs elva og fiske, og vandre i fjellet. Men det er en ting som er positivt med vinteren. Våren er ikke langt unna.
Det finnes så mange fine steller å gå tur på i Kviknefjella. Et av de stellene er å gå langs Orskla fra Dølva innover mot Gia-området. Det å gå langs elva er alltid en opplevelse, synes jeg. Noen liker å gå med fiskstang og fisk småkjøet. Jeg liker best å gå her og bare se på glitter i vattnet og oppleve alt omkring elva. Ta en tur innover her en tidlig vårdag og se mågoppen blomstre. En robust skjønnhet, håret og godt rustet til å motstå kalde vårnetter. Eller se på rødsildra som står der og lyser i sin vakre rødlilla drakt. Kanskje jeg er så heldig å treffe på rypsteggen som vakte grensene til sitt område med skarpt blikk og kvass stemme. Hjemgod med en grunneier til vår egen art. Og rypsteggen har så visst god grunn til å passe på. Gjemt i lyggen ligger høna på egg som skal føre slekta videre. Helt sikkert vil jeg møte blåstrupen, juvelen blant fugla. Hør på dens vakre sang med fine triller, fløyt og mjuke klokketoner. Sangen er hans måte å få seg kjærest på. De har bare noen få hektiske uker på seg for å ta vare på si fremtid. Og jeg går videre langs elva, puster inn ren, frisk luft, ser på steinene på botten og kjenner meg glad. Ser på vatten som rinner, hører på fossen. Den er så inderlig fin. Her kan jeg møte villrein, grådyret som bor oppe i fjellet hele året, hele livet. Om vinteren i mange kalde grader, og sterk vind snur den front mot været, og tar imot. Eller jeg kan treffe på grådyret en sein sommerkveld i solnedgang, på trekk over myrene. Alltid er de på vandring i riket sitt. Det er så mye fint å se. På berghyllene kan det vekse både gulsildre og jåblom i lag. Da blir det nesten en dekorasjon eller et steinbedd. Mye finere enn noen kan logge i hagen sin hjemme. Men aller finest er svartkula. En helskjønn orkidé som finnes her. Den er svært sjelden, og arten er freda. Du må ikke ta den opp, lett den stå, bare se. Oppe i elva står en stor og spesiell stein. Jeg har stått der midt ute i elva i 10.000 år og ber preg til det. Et mor naturens alter. Her blir tunge stunder litt lettere, og gode stunder blir enda bedre. Iblant møter jeg lemmen på turen. Enkelte år mange. Han gir så fin pels. Sinnetaggen blir han ofte kalt. Men han er ikke sintere han enn oss. Han er bare redd. Han gir så mange fiender, stakkar. I år med mye smågnagere er fjellet så rikt på alt annet også. Da kan haukugla hekke i bjørsklia opp med elva. All råfugla er avhengig av smågnagere for å oppnå en vellykka hekking. Ut på sommeren kan en da se ungene som sitter spredt omkring i reirområdet og venter på mat. Litt uferdig i drakten, men etter hvert så blir dem også fin. I sola kan det se ut som om det er sølv som rinner i elva. Men det er vatten, rent vatten. Og hva er vel sølv verdt i forhold til rent vatten? Hva er det vi har mest bruk for? Langt innover mot Dia ligger det noen setra.
Å komme dit en sen sommerkveld og se det rykte murpipa gjør så godt å tjæle. Det er ro og idyll. Jeg vel å snu her og gå sti nattinget til Dølva. Tenke på dem som var på setra før i tida. Det var sikkert mye idyll da også, men det var nok mye arbeid også.